3, 2, 1, velkommen til Nordpodden. Kristine Steinesund. Yes, det var bra det. Ja, jeg holdt på, ja, dette, det ikke det første ordet jeg må alltid si gærlig der. Ja, hva du fortell, hva de sier for noe? Nei. Hvordan livet? Det vel ganske bra. Ja? Livet mitt stort sett bra hele tiden. Stort sett bra hele tiden? Ja. Ja. Jeg liker rett å gjøre det bra, og så gjøre litt justeringer underveis I stedet. Ja, så du tenker at du litt sånn medskyldig hvor bra du har det selv, egentlig? Ja, ja. Ja det mener jeg helt uberiktig. Det min egen feil stort sett, hvis det går dårlig. Ja, det litt behagelig å legge skylda på andre, egentlig. Kunne jo være det, I hvert fall. Men bare at det utfallet forandrer seg, eller som ikke? Så Nei, lagt pekt rundt. Det sant. Det elsikkerhet innlandet. Stemmer det? Nei. Nei. Midt-Norge. Midt-Norge. Avdeling Gudbrandsdal. Avdeling Gudbrandsdal. Ja. Du elektriker I Bonn, men du driver som kaller det inspektør. Eller kontrollør vil også gjerne at det heter. Det kulere med inspektør, da. Det blir litt som Rolf Vesenlund. Ja, litt. Det ikke mulig å sammenligne med Rolf Vesenlund. Det sikkert la deg motivere av norske byggeklosser og sånn. Nei. Nei. Har du sett den elektrikeren der? Nei. Ja, det må du gjøre. Søk på norske byggeklosser og elektrikeren. Ja, før så. Ja, han driver og stikker av helt av en sånn gammel Ford. Det ganske humoristisk. Greit å helle seg på jobb, tror jeg. Ja. Du, det har vært litt media og styr rundt dette her, for det viser at det en del feil og mangler rundt som folk ikke klar over, så det ganske farlig. Ja, og det ikke rent fåel på en måte. Det mye feil å finne. Til både alvorlig grad og mindre alvorlig grad, da, men de som alvorlige det mange da, faktisk. Hva det du ser nå I hverdagen? Hva det som dukker opp, liksom? Hvorfor slår dere litt alarm? Det altså slik alarmen nå jo varmtvannsberedere I særhet, liksom, at det ekstremt mye feil på. Ok. Kontra hvor mange beredere det finnes, da. Eksempelet var jo det som var drivet frem I media nå, jo på Lesjaskog brandstasjon, som var ny I fjor høst. Så var det satt inn ny varmtvannsbereder. Ja. Og den var det 130 grader på ene koblinga. Oi. Eller 100, ja. Over 100 grader I hvert fall. Og det var altså ikke I den vanngreia? Ikke vanngreia, men på selve... Komponent L? Ja, L-komponenten på den. På brandstasjon? På brandstasjon. Ny? På Esplunk ny brandstasjon. Så da tenner både brandsjef og litt forskjellig der på alle plugger på en måte, og setter vi da spørsmål som også har gjort tidligere, hva det som problemet egentlig med dette her? Ja. For 130 grader begynner vi å nærme oss antenning nå? Ja. Ja. Når du bikker 70 grader, så får du et problem med klorgass på PVC. Ja, PVC det jo da den plastikken ja. Som blir brukt, og isolasjon, det? Mm. Så da avgir PVC klorgass, rett og slett, når det bikker 70 grader, og da alt over 50 grader som regel definert som en varmgang. Såpass? Mm. Ja, også når du har 130, da, så har du passert den definisjonen ganske bra. Ja. Så inni de elektriske komponentene inni en varmtvannsbereder skal da altså ikke holde noe særlig mer enn 50 grader? Nei. Nei. Noe må du sikkert tåle så lenge det energi. Noe må du tåle, og så I mange tilfeller så det jo brukt varmebestandig kabel som tåler litt høyere temperatur. Da. Ja. Men oss finner uansett feil og ser at det har svidd seg og korrodert og brent. Så, og du må jo tåle litt strålevarme på en måte. Du står jo inne 70-80 grader fra tanken og stråle inn på koblinga, ja. Så det gjør jo vondt verre på en måte, men det må de jo klare å bygge noe ordentlig til. Hva det som har skjedd? Hvorfor? Hva altså det? Og så har jeg ikke gjort noe etterforsking på hvorfor det akkurat lik, men det å ser jevnt jo det at kabelskoa, der den koblet på ledningen, ja. Det der også et problem. Okay. Enten der, eller støpsel på de varmtvannsberederen som fortsatt står på støpsel. Ja. Så når du sier kabelsko da, for folk som ikke har sett det, det på en måte punktet der to ledninger blir satt sammen, eller en strømførende ledning går inn på for eksempel varmekolba. Ja. Det da ofte ser det som en liten gaffel som montert på ledningen, slik at det mulig å feste den på en skrue for eksempel. Den da viktig at det av høy nok kvalitet, og skrudd hardt nok til, sånn at det ikke blir på en måte... At det riktig moment I den påklemmingen. Ja. For hvis den ikke sitter hardt nok, så kan det være nok til å få varmgang, kan det ikke det? Yes.
Og hvis den sitter for hardt, er det ikke at du har klemt kabelen for hardt, at du liksom har endret litt på tversnittet der, ja. Så får du også problem. Da kan du også få problem, ja. Mm. Så da utgangspunktet for produsenter, så er det ikke sånne store ting som må til for å forandre veldig mye. Nei, oss mener i hvert fall det, og legger også sett på det gjennom flere år da. Mm. Så er det jo dette her som er problemet, og den gjengangen, det er ikke en spesifikk varmtvannsspreder, dette her gjelder. Dette her gjelder alle. Ja. Så det er et generelt problem, som da de må ta tak i lag da, kanskje. Det er jo helt utrolig med alle som ser godkjenningen og alt de har nå i dag. Du får ikke montert noen ting hvis ikke er godkjent. Nei, det gjør du ikke. Og slik sett, det er jo derfor vi spilte bellen via til DSB. DSB, hva er det for noe? Hva heter det? Det statlige sikkerhet og beredskap. Ok, ja. Ja. Ikke helt sikker på definisjonen, men i hvert fall. At de må se på standarden for varmtvannsberedere. Ja. For da, det kan jo tyde på at den kanskje er litt for dårlig, eller litt udefinert i forhold til hvordan det ser ut i dag. Da. Ja. Ja, og når du snakker også det du er redd for, at det skal gå livtapt. Helt klart. Og hus og hjem, men når det da er snakk om en så liten bit da, som en kabelsko, ja. Så er det, ikke at hele varmekolba må byttes ut. Nei, nei. Liksom, og der de reparerer det, så er det jo at de har byttet litt utstyr, ja. Så er det i orden. Ja. Enten at de bytter kabelsko eller setter på en annen type kabel som tåler mer varme, kanskje som er litt grøvere, for at dette er en varmtvannsspreder, står jo på store deltid døgnet, av og på, litt like ettersom, men du har jo ingen kontroll på om den står på 2 timer nå og 3 timer da. Og nei, nei. Det er, med mindre du har styring på det, men det er jo, de fleste har jo ikke det. Nei. Nei, jeg har aldri kikket på min. De fleste vet kanskje ikke engang hvor varmtvannsberederen står. Nei, eller at de helt tatt har en. Nei. Og det er det som er litt skremmende, så oss går jo hovedsak på landbrukskontrollet. Ja. Og der er det jo 1 til 2 bolighus som regel. Mm. Og et fjos, selvsagt. Og da har du kanskje, eller det er jo der, 3 varmtvannsberedere. Mm. Og så finner oss feil på kanskje, eller 3. Oi. Og så da begynner du å tenke på alle de bolighusene da, som ikke har noe overordnet krav til e-kontroll, ja. Som da eldre har sjekket, eldre har driet ut støpselet på varmtvannsberederen, tenkt over at det ikke er en smelte, så okay. Da blir du oppriktig redd. Ja. Det er nesten som folk burde ha fått inn en kontroller og gått igjennom hjemmet sitt. Helt klart. Og så anbefaler jo det for eldre, og det er jo anbefalt kort 5. år på bolighuset. På privathus? Mm. Ja. Men det er ikke noe krav fra nugunstand på en måte. Du kan få noen forsikringsrabatter og litt like, hvis du gjør det, ja. Men du må ikke sette noen krav til det. Nei. Men på alle næringsdrivende som har et bygg som det er elektrisk installasjon i, har krav til å oppfylle internkontrollforskriften og deriblant da elkontroll. Mm. Er det andre ting du tenker sånn på privatboligene selv, ting altså, som du ser er greit å følge med på da? Sånn litt forebyggende? Det er jo det å gå, når du har høyt forbruk på anlegget ditt da, ja. Si når du, hvis du skal ha et gjeburslagslag for eksempel hjemme, så ordner du stand litt mat og dusje og ordner og vaske litt klær og man som har ting på stell, og ting står og kjører, at du da kan ta en tur i sikringsskåpet da, og bare kjenne over overflatetemperaturen på sikringen. Ja, for det er ikke farlig å kjenne på det. Nei, det skal ikke være farlig å kjenne på det. Er det farlig å kjenne på det, da var det flere ting å ta tak i. Ja, ja. Men du skal kunne ta på alt inni der. Ja. Og kjenner du at det er varmt, så er det som regel over 40 grader. Ja, hvis du får en temperatur, ja. Ja, og når det er over 40 grader, da begynner du kanskje å tenke rum, da. For å definere en varmgang på 50 grader. Ja. Så hvis du kjenner at det er en lunk, at jeg opplever at det er en varme der, så bør det sjekkes opp? Da bør det sjekkes opp, og så har du, hvis du har skrusikringer, som kjempe mange har, mange tror at skrusikringer er helt avlegg, så at ingen som har det lenger, men det er det mange, mange, mange som har. Ja. De skal jo skrus til. Ja, for hvis de sitter løst, da blir det varmt. Da blir det varmt, for da har du glipp imellom sikringen og værne på en måte. Ja. Eller bakplåta i værne. Så de skal dras til. Ja. Og det må de gjøre kanskje et par ganger i året. Ja, for de kan løsne.
Altså særlig hvis kursen er med høyt forbruk, ja. Og kanskje ikke bruk hver dag, men at når den er i bruk, så er det høyt forbruk. Også hvis når da temperaturen øker, så utvider metallet seg. Og når du da kjører den ned, så vil det jo selvsagt minske. Og da etter kort, så på noe da som er gjenga, så vil det løsne. Så han skruer seg opp rett og slett? Ja. Det har jeg ikke tenkt på. Men det tenker jeg på hver dag. Ja. Og grubler på det hele tiden. Ja, så det er jo viktig. Også er jo hvis du har inntakssikringer på loftet. Ja, det er på en måte den hovedkabelen som kommer fra Eidsiva. Fra Eidsiva, eller hva den er, den har du skruesikringer der. Mm. Så ta i hvert fall turen opp velhjulkvelden da. Ja, for der er det tre sånne sikringer, ja. Ikke? Ja, og skru til dem. Sjekk at de sitter. For dem er jo litt juling da, gjennom året. Ja. Særlig julkvelden. Julkvelden, da skjer det ting ute. Da skjer det ting. Ja. Da skal alt på, alt skal vaskes, alt skal være rent. Ja. Det skal være godt og varmt, for du skal kunne gå i finklær hjemme, og du skal, ja. Mm-hmm. Så det er ikke mer greit å skru til dem. Jeg vet, i gammelt hus jeg bodde før i verden, så stod det som et sånn telglys. Ja. I botten, da, for eksempel hvis sikringen går, så har jeg først ikke asket telglys, og da har du nye sikringer. Ja. Og så var jeg inne, så hadde telglyset og smelte. Det har stått for nære kablene der. Ja, det stod litt for nære kablene. Det er en god indikator da, at det er for varmt i sikringsskåpet, ja, kanskje. Ja, så jeg tenkte bare, ok, her er det et eller annet som ikke er riktig. Og det er klart, har du skruesikringer, så må du vurdere å bytte dem ut. Ja. For de er jo logget en eller annen, eller det er jo sett opp en eller annen gang fra 60-tallet og frem til 80. Mm. Da er egentlig elanlegget pensjonert. Ja, men er det noe krav til det, eller nei? Det er ikke noe krav til det. Det er ingen tilbakevirkende kraft på en, det er i hvert fall få ting innen elektriske anlegg som det er tilbakevirkende kraft på i forhold til det er oppgraderet til nye ting, men oss kjører ikke veteranbil daglig. Nei. Oss kjører den til pynt, ikke sant, til 17. mai og konfirmasjon og bryllup og litt lik. Ja. En bil fra 60-tallet, ja. Det er som om elanlegget ditt. Ja. Når det er fra 60-tallet, så bør det egentlig havne på museum. Ja. Enkelt og greit. Men når du sier el-anlegg, for en ting er, la oss si hvis du har skruesikringer, mm-hmm. og så skal overlate til automatsikringer, mm-hmm. og den har biten der, bør jeg da også bytte ut alle kabler i hele jækla huset? Altså, vanskelig å si, jeg legger der ja og nei på akkurat den, men kablene har jo en brukstid på 25-30 år. Så du sliter ut en kabel? Du sliter ut en kabel, for der har du jo isolasjon, det er jo den du i hovedsak sliter ut. Kopperen er vanskelig å slite ut på en måte. Men isolasjon i selve lederen, yes. den vil bli porøs. Ja. Og hvis du da pusser på årene litt og begynner å flytte på litt ting, og du begynner å flytte på ting som er porøst, mm-hmm. så smuldrer det opp. Ja. Og så får du kortslutning eller varmgang eller brann. Ja. Eller. Ja, for du ser på det gamle stikkontaktstøpsler også. Mm. Og så samtidig kan du se at det begynner å bli nesten litt sånn at det har kommet noen røyk til dem. Ja, ja. Og da hvis du vipper opp dem, og da har jeg sett at hvis du skrur etter kablene, for da har de begynt å løsne, og så ligger dette gnisser. Mm. Og det er ganske sprøtt at det, når du sier det den varmgangen, så skjønner jeg jo nå da, at det er varmt og kaldt og varmt og kaldt. Så klart, det kjedeligste med opppusting er jo det elektriske anlegget, for du ser det jo ikke. Nei, og så koster det litt. Det er kjempedyrt, i forhold til synet av det på en måte. Da. Ja, ja, ja. Men da har du i hvert fall noe som er nytt, som du kan sove trygt i. Mm. For det er jo det som var bygget på 70-tallet, det har helt annet forbruk enn det vi har i dag. Bruksmønstret vårt på det elektriske anlegget er jo helt annet enn. Ja, nå har vi jo tørketromler. Og ja, og du har alle rom har panelovn hvis det er den type oppvarming, eller du har... Det har jeg ikke tenkt på, ja. Og når du har tilførselen kanskje til varmekabelen på badet er fra 70-tallet, da. Ja. Så er det jo litt kjedelig at liksom, det nye badet ditt, som du for så vidt ser pent ut da, kanskje ikke er så pent bak deg som skjuler seg. Nei. Så hvis den kjøper et gammelt hus, og det er gammelt, så bør den legge inn i budsjett at dette er en viktig bit. Oppgradering til hele det elektriske anlegget. Mm. Fra inntaket, altså hovedsikringen din, til siste stikkontakt. Mm.
Og på de gamle husene så er det ikke skjult anlegg og sånn, så det er jo kurant å bytte ut sikkert. Det er kurant å bytte ut, det. Og ja. Skal du jo ta opp at en vegg er linkort lel, så får du jo lagt skjult anlegg. Ja. Delvis, kanskje. Ja. Men det er å bli, ja. Og kjøre ikke rundt i veteranbilen til daglig. Nei. Og så har du noe som er tryggere i dag. Ja. Og så har du bil med airbag. Ja. Og det er litt det du får på en måte når du da oppgraderer det elektriske anlegget ditt med nye kabler, stikkontakter med jording i, jordfellautomatet, overspenningsvern. Jordfeil? Mm. Hva er det egentlig? Da har du en strøm som egentlig skal gå mellom to faser, som er fasene der strømmen skal gå da, ja. I et anlegg. Og den skal gå fra A til B? A til B, så ja. Den skal gå til A til B. Når du får jordfeil, da stikker den til jord. Ok, så da lekk strømmen? Da lekk det strøm ut til jord. Hører du slangen? Ja, rett og slett. Ja. Og da går jo strømmen den veien ikke skal. Ja. Og da kan du risikere at du får støt hvis du tar på den jordforbindelsen på en måte, der den lekkstrømmen er ute og rusler. På det felleskjøpende kjøkkenet vi har borte i gangen her, der får jeg støt hver gang. Ja. Ja, der får jeg litt sånn der, hver gang jeg skal ta en. Så jeg tar den med albuen først, ja. Så slipper jeg få den på fingertuppen. Der er det helt klart et jordingsproblem. Ja. Er det da inne på, er det et jordingsproblem på kjøkkenet? Da? Trenger ikke være det. Trenger ikke være det? Hvis du da har dårlig jording lenger ut i anlegget, eller at de strømmene da, som skal ta veien til jord, ja. Finn ut at det er kjappere å gå gjennom det. Mm. For at du er nedegare jord på en måte. Ja, okay. Det er derfor du får det støtet. Okay. Hvis jordinga fra kjøkkenet via sikringsskåp og alt det der, er koblet til god jording i bakken, så skal det forsvinne der og ikke i meg. Ja. For strømmen er litt like minste motstandsvei. Ja. Men hvis det er enklere å gå gjennom det, så tar ikke noe gjennom det. Ja. Så støt, det er klart tegn på... Ja. Hvis du kjenner det dirre liksom, når du tar i kjøkkenkranen, da må du ringe elektrikeren din. Da må du ringe. Ja. Så hopper du. Ja, fint må du våkne om morgenen. Jeg vet ikke. Har du fått mye strøm i det? Nei. Nei? E-verkets blå karamell, er det ikke det man kaller det? Nei, det er også opplæringen i dag er jo like at du skal unngå å jobbe på anlegg som står på. Mm. Og du skal måle det ut og sjekke at det ikke er fjærspenning på det du driver med. Og hvis du skal... jobbe på anlegg der det er spenning på, så skal du ta dine forhåndsregler og beskytte deg mot det. Mm. Så som elektriker så skal du egentlig ikke få støtt. Nei, selvsagt har han jo fått sin karamell, skulle du si, i forhold til at du har trodd at du har målt, og så var det kanskje ikke likevel. Mm. Det er å ljuge og ikke si det. Ja. Så alle som sier at de ikke har fått støtt som elektriker, de lyger for så vidt, men det har fått svimlende lite, ja. Fordi at du har god opplæring, fra du er på skolen til du går ut som lærling, til du tar fagbrevet ditt og begynner å jobbe selvstendig, så får du jo da gode rutiner og ja, bra system på det du skal. Du prater på opplæring, altså elektriker. Ja. Ja, hva mange prosent av norske befolkningen av kvinnebiten er elektriker? For få. For få. Enkelt og greit. Ja. Ja. Nei, det er ikke mange. Har ikke noe eksakte tal på hvor mange det er, men det er for lite jenter i dette yrket her. Mm. Da vi gikk på videregående, så var det 2 jenter i klassa og 30 gutter. Og jeg tror det er litt det som er litt generelt antall på en måte. Like. Ja. Hvorfor blir det sånn, tror du? Nei, det er med tradisjon for så vidt til å velge... vanlige kvinneyrker, skulle jeg si, er kanskje litt for stor, på en måte. Eller at du ikke tør å tenke ut av boksen, at du er litt redd for å gå inn i en klasse med 30 gutter. Mm. Kan jo være skremmende nok, det. Ja, ikke jeg hadde det kjempefint. Ja. Eldre våre behandlet dårlig, skulle jeg si. Men det er jo kanskje ikke tenkt over at det gikk an å bli elektriker. At du ikke visste at det var et alternativ for det som jente? Ja, for det hersker ingen tvil om at det er jo... Det er ikke noe, du har ikke noe handicap som gjør at du ikke kan være av det, men tror du det er mange som kunne tenkt seg å ha vært elektriker eller håndverker, men som velger å ikke gjøre det for at det på en måte er liksom litt utenfor boksen? Ja, det tror jeg mange kjenner på, at de ikke tør å være utenfor boksen og gjøre noe som er såkalt unormalt. Jeg tror det er mange som kjenner på at da er det enklere å gå den veien som de andre går. Mm. Og så, ja.
For folk trives jo med det de gjør. Det er jo, så det er ikke det at det er noe feil. Men jeg tror mange kanskje angrer på at de ikke gjorde det. Selv om de trives med den jobben de har i dag. Men tror du ikke at det kan være litt sånn at det å ta karrierevalg generelt er litt sånn skummelt? For du tenker sånn der, så yngre, så jeg bare innmiddel kanskje at de tenker sånn, ok, hvis jeg går den veien her nå, så blir jeg sånn resten av livet. Men det er jo ikke sånn. Du kan jo forandre underveis. Du kan jo forandre det om det veks, og du har jo hele tiden mulighet til å finne på noe annet. Du kan jo gjøre hva du vil. Mm. Men, og det er klart, når du står der som 16-åring og skal liksom, bestemme hva du skal bli her i verden, ja. Så skjønner du at det er et fryktinngytende begrep på en måte, med mindre du, som jeg da, var helt skråsikker på at jeg skulle bli elektriker. Ja. Jeg vet ikke hvorfor, men det var det jeg skulle bli. Ok, du våkna bare opp en dag og bare... Ja, det tror jeg. Jeg blir elektriker, ja. Ja. Jeg har ikke heller tenkt over å bli noe annet. Nei. Fantaserte vel litt om å bli dyrleger på et eller annet tidspunkt. Ja. Men der skjønte jeg at det var alt for lang tid på skolen. Ja, det er like ille som lege, eller? Omtrent, tror jeg. Ja. Så det... Nei, det avslås, og så elektriker. Mm. Det er fint. Hva er det med elektroyrket som på en måte har fengt deg? Altså, det må jo være et eller annet som gjør at du... Det at det er å få ting til å virke. Mm. At du logger et elektrisk anlegg som det lyser, og det er strøm i stikkontakter, eller du får motorstyringer til å virke elektro og tenkt, at ting setter i gang i riktig rekkefølge. Kanskje? Mm. Det er litt lenger der. Jeg har tenkt på det mange ganger hva som gjør at elektriker der var greia, men det er hele tiden appellert til meg, tror jeg. Ja. Nei, jeg bare tenker sånn, som hvis jeg skulle vært elektriker, var det jeg likte best med det, men det er vel, er det ikke litt sånn at dere ikke er på samme sted i mange år også, at, på en måte at du får jo flyttet mye på deg da? Ja, det er, jo variert. Du kan jo gjøre alt fra nye installasjoner på større prosjekt, til at du skal bygge en skole eller et hotell eller et eller annet. Så det er artig å se helt fra at du legger ned jordinga rundt grunnmuren liksom, til du står og monterer lampetter på soverommet. Mm. Det skjer ganske mye der imellom da. Mm. Mm. Og så er det at du kan være ute på service og montere kjøkkenlamper, så fru Hansen og ja, fikse høytørka til noen annen. Det er ikke sant. Det er mye, mange forskjellige veier innenfor elektriker-yrket. Mm. Og hvis du liksom oppe i Gubbrandstaden der jeg er fra, så er det jo der blir du litt like potet når du driver som elektriker. Du er inne om det meste. Mm. Om det er service, eller om det er på industri, eller om du er litt på hyttebygging. Eller, ja. Mm. Det er variert da. Mm. Strøm er jo strøm, men det synlige i hvert fall er variert. Men setter du opp anlegg nå, eller er det mest kontrollering nå? Kun kontrollering. Kun kontrollering. Mm. Da var det én skrutrekker med det. Ja, fire. Fire? Ja. Ja. Det er stor og liten flat, og stor og liten stjerne. That's it. That's it. Nei, også driver kun med kontroll, for å være uavhengige. Ja. Da, ikke sant? Ja. For da får du, da er det ikke bukken over sjekken, når du er ute og kontrollerer. Mm. Og det er viktig. Får du mye frustrasjon av folk når du, at du synes det er dette kunne gitt faen i, liksom, også? For det blir jo kostbart, da. Det koster jo. Det gjør det. En god kontroll koster. Det går jo en hel dag. Ja, og så plutselig så sier du at du må kjøpe en ny... Ja. Så det er jo dyrt, men... Og de fleste sier jo det, det blir dyrt dette her, liksom, når jeg kommer. Mm. Men så er de fleste overlykkelige når jeg da har funnet et eller annet brandfarlig. Avdekte, ja. Så er det jo i orden. Mm. Da gjorde det ingenting at det kostet. Mm. For da hadde du avverget. Mm. Du føler jo som en superhelt da, når du har reddet fjøset. Ja. Eller huset. Ja. Ja, det er ganske sykt. Mm. Og det gjør du. Det gjør du også. Ja, og det er, du redder dem faktisk. Ja. Det har vært borti flere ganger at det står og gløder. Og gnister det liksom. Såpass, ja. Ja, og da... Det er jo bare å få koblet. Da er det tett på. Da er det nede på, og da er det å få koblet det fra, og så ringer elektrikeren, og så få det fiksa. Ja. Det er jo ikke... Det er jo sjeldent. I fjor så hadde jeg over... Jeg hadde 115 kontroller. Mhm. Det var en av dem
som ikke var feil på. En uten feil. Hen hadde hatt kontroll for 3 år siden, rettet opp i de få feilene som var funnet da, men har stålkontroll på anlegget sitt. Men 1-115 kontroller hadde null. Ja. Det er sykt. Ja, og det... Og mange tror jo at det er det som er normalt, at oss ikke finner så mye. Men oss finner jo en stand mellom 20 og 30 avvik per kontroll i snitt. Og sånn, for utenom de varmtvannsspredere, altså noen andre avvik, er det som er normalt å finne, liksom, eller var det? Varmgang på forskjellige typer stikkontakter, enten det til komfyren eller til varmtvannsprederen. Skjøteledninger. Skjøteledninger, ja. Som står i... som ikke er brukt som skjøteledning, men som er brukt som permanent installasjon. For skjøteledning er jo... Aldri sett før. Nei, det er ingen som har sett det. Nei. Og så er det overbelastning på sikringer. Ja. Og kanskje i gamle anlegg, da, så når vi er ute på kontroll, så setter vi oss på strøm. Ja. For det er nyttig, for vi bruker jo termografikamera, varmesøkende kamera, til å finne varme. Ja, så du må fyre på alt. For du klarer ikke å se forskjell på 50 og 70 grader. Nei. Og ta på det, du bare anser at det er varmt. Ja. Og når man da skal gjøre en god kontroll, så må man jo sette på belastning. Sette på mest mulig strøm i si bolighuset. Da. Så må vaskemaskiner på, komfyren, stekeovnen. Alt på. Alt på. Varme. Alt skal på. Og da når du da går rundt med kameraet ditt, og ser over gamle koblingsbokser litt, like, så er det varmt i dømmet. Men da er det jo litt sånn der, da er vi litt utenfor normalbruken på anlegget også, da, hvis den kjører på alt sikkert. Nei. Hvordan ser det ut jordkvelden da? Nei, jeg vet ikke, mor. Nei, jeg vet ikke, hvordan ser elanlegget hennes? Eller modern, eller? Ja. Nei, sånn det er jo, og skal jo ikke sette på så mye at det blir onaturlig. Nei, nei. Men du skal kunne belaste anlegget til normalt og litt. Kanskje da, for å være sikker. Ja, for du er ute til å se de forskjellene. Du har jo ikke lyst til å sette på så lite belastning at du ikke ser noe. Nei, nei. Hensikten er jo at du skal finne avvik. Fordi at du da kan kunne rette opp i det før du ser avviket selv. For når du ser avviket selv, da er det for sent. Da er det for sent. Da er det bare å ringe brannvesenet. Ja. Og folk er jo... Mange er kjempeflinke da. Så skal ikke skjære el over en kammer, men... De fleste er mer redde for vannlekkasje enn for strømlekkasje. Fordi at vasslekkasje er noe du faktisk ser. Du ser at det kommer vatten ut av veggen, liksom. Eller det dryper fra taket. Det skal du jo ikke gjøre. Men når det begynner å drype strøm, for å si det, da er det for sent. Da er det for sent. Så det er litt skremmende at folk er mer redde vatten enn brann. Ja. Eller kanskje ikke bevisste på det. Nei, tenker nok ikke over det, tror jeg. Nei, for strømmen er jo der, helt til det ikke er der. Du prater på skjøteledninger. Hva er, hva det heter nå? Strømmehorer, som jeg kaller det. Hva er ditt forhold til dem? Med, altså skjøteledninger du kan sette på flere uttak på, da? Liker de ikke. Gjør ikke det der? Nei. Nei. Mange av dem er dårlig oppbygd. Det er kanskje bare 1,5 kvadrats ledning, altså den laveste tversnittet på kabel inn. Som da gjør at du i utgangspunktet ikke kan belaste det så mye. Og så spør du hva du setter i denne ladeboksen, eller den klumpen. Står det jo 10-2 lampette med en 5 watts LED-pære, så er det jo ikke noe hokus pokus det. Men står det på en varmeovn i en skjøteledning, da er du ute og kjører. Siden det blir stresset, ja. For de er ikke beregnet for det. De er beregnet for, jeg tror de fleste går på ca. 1000 watt. Ja. Og ikke noe særlig mer hele en time, liksom, bør du stå på. Ja. Det er ikke noe, jeg skal ikke si at det er en time som er kravet, men en skjøteledning er jo fortrinnsvis for at du skal flytte strøm fra en stand til en annen stand, for å forlenge ledningen din på en måte. Ja, ja. Men hvis du har en plekk ladepadder da, som ligger bak der med 5 uttak på, bak TV-en, så er det jo et tegn på kanskje at du skulle ha lagt opp fast installasjon der. Ja. Liksom litt lik. Litt lik. Og så er det jo feil på dem. Det er feil på dem. De er jo stort sett produsert i Kina. Ja, det er mye, mye bra som er produsert i Kina, men akkurat, og de koster 49 kroner på europris, eller europris, eller sånn. Så da sier jo det litt om kvaliteten i seg selv. Ja.
Ja, for det er stor forskjell på kvaliteten på skjøtledninger og sånne strømfordelere, ikke sant? Og det er ikke noe ulovlig å bruke skjøteledning hvis det er brukt som en skjøteledning. Nei. Hvis du har, la oss si et fjøs da, ja. Så har det stikkontakt på endeveggen på, ved dyra, ja. Eller der dyra ikke får tak i stikkontakten, og så skal du klippe ku, så klart skal du bruke skjøteledning da. Mm. For det er dumt å ha stikkontakter i korbå spurt over, for det, kua lader veldig lite ja. Telefon sin. Liksom. Ja, ja, ja. Så da bruker du jo selvsagt en skikkelig skjøteledning. Ja. Og tar den ihop at når det er ferdig, ja. Og henger den opp. Ja. Da er jo skjøteledning til sitt bruk. Ja. Men det skal ikke være en permanent løsning. Nei. Så det er bare å gå hjem og rydde i skjøteledningen. Ja, da var det opp litt rart. Ja, nei, jeg kan nok fortenne at jeg har syndet litt der innmellom. Ja. Spesielt sånn, hvis det har vært sånn veldig kaldt på vinteren, så setter du opp en sånn, sånn ovn som står på hjul, ja. Setter det midt i stua, og så bruker du en skjøteledning ut til den. Men hvis du da trenger den ovnen da, midt i stugu, ja. Så ikke bruk eller ikke det billig skjøteledning. Nei. Kjøp det ordentlig. Ja. Som er skikkelig gummikabel, som er kanskje 2,5 kvadrat i tillegg, så du vet at den tåler belastningen. Mm. Så er det... Jeg hadde en god skjøteledning en gang. Hadde en gang. Ja. Så, men den er brent opp, eller? Nei. Min bedre halvdel som tog ut med grassklipperen. Ja, det er sånn. Og brukte litt ute. Ja. Men det var, jeg husker, for jeg kjøpte det på Tools, tror jeg, så han kostet litt. Men det er jo det som var, var sånn trommel. Men det som var så deilig med det nå er at når du tromler den inn, når du har en god kvalitet på ledningen, så ble det aldri sånn floke. For de billige skjøteledningene, når du skal tromle den om, så stikker de i alle retninger. Mm. Den la seg litt sånn pent på. Ja. Så jeg var så glad i akkurat den. Ikke sant? Ja. Så havner den. Ja, men det er jo noe med kvalitet da. Ja, for det var 700-800 kroner eller 1000 kroner. Så om du kjøper den der, så har du den resten av livet. Liksom sånn. Altså, da har du en kvalitetsledning som du kan bruke lenge. Ja, ja. Men ikke laget for klippet da. Men ikke klippen kanskje, ja. Det er litt opraktisk. Ja, litt opraktisk. Ja. Det går an å skjøyte det da. Det går an, ja. Skjøter skjøteledninger. Ja, skjøter skjøteledninger. Da er det bare vulker, er det ikke det? Så kan det bli bra det. Kan bli bra. Ja, kan bli bra. Ja. Men det er farer der også. Det er alltid farer når du driver og skjøter ting, skulle jeg si. Ja. Du har et svakhetspunkt. Ja. Litt sånn interessant da. Nå er, det, nå er vi 20. 22 eller et eller annet, så det går jo riktig vegen med oss, men, men gardbrukere har vært ganske gode på å gjøre en del ting selv opp gjennom årene, for det, altså, det har jo ikke vært økonomi til å ansette håndverker hele tiden, som har vendt seg til å fikse litt. Ja, men det å se da, er at de er flinkere og flinkere til å være proffe på sitt yrke, og så la de som er proffe på å være elektrikere eller rørleggere eller være det. Mhm. Så jeg føler at den generasjonen er snart ferdig. Ja, det virker som mye mer seriøst. De er mye mer seriøse. De er kjempeupptatt til at det ikke skal skje noe. Ja. En ting er jo at det brenner. Ja. Det er jo den største krisen. Mm. Men du vil heller ikke ha driftsstans. Nei. I et grisefjøs, for eksempel. Du har ikke sjans til det. Hvis du får driftsstans der, så er det krise. Ja. Så er det bedre å være føre var og gjort en kontroll, finne... mindre feil som du kan rette opp i og eventuelt da så at ja, her er det noe som må skiftes men da kan du ha en planlagt stopp for en uplanlagt stopp i en driftsbygning er ikke heldig altså. Nei, for nå er det automatisk foringsanlegg altså, ja, og viftestyring og i Mjølkefjord så har du jo robot som skal stå og gå og du har foringsanlegg ja. Hvordan blir dette her nå med tanke på vi bruker jo mye energi og jeg har hørt noen som har pratet på liksom, forhold til hva som blir bygd opp av nye hus og ladestasjoner og ditt og datt, så klarer egentlig ikke elnettet. Altså, vi ligger på grensa på de trafostasjonene, så smeller det en sånn trafo, så kan det liksom bli problemer over kanskje flere dager. Ja. Hvordan skal vi... Det har jeg tenkt på mye gardbrukere som er avhengig som sier altså, med roboter, altså alt. Mm. For det er ikke hvor gammel mjølbåra mer du går og så nei, sveiver, ikke, ikke sant? Nei, du sveiver ikke ut mjølet lenger. Der nei. Går kua bort i automaten og henter ut selv. Ja. Mange bygger jo nå solcellanlegg. Ja. For å ha egen kapasitet på strømmen. Ja. Og så har du jo selvsagt at de har aggregat for å kunne nødkjøre. Hvor viktig er det nå i dag å ha et aggregat, tenker du? Jeg tror det er kjempeviktig, for, i hvert fall for den som er avhengig av produksjon, da, liksom en gardbrukere. Mm.
Men så er det der å bruke ting smart da, for oss andre som ikke er nødvendigvis har, er så avhengig av produksjon da, av strøm. Så er det viktig der å gjøre liksom nå når det har vært dyr strøm i de siste månedene, at vi begynner å bli bevisste på hva vi faktisk bruker, og hva tid vi bruker. For hvis vi fordelt det litt mer jevnt, så blir det plutselig litt lettere å være i verk. Ja. Men det er klart, de har jo en jobb der de må nå drive og oppgradere anleggene sine og logge opp bedre kapasitet. Ja, jeg synes det var noe som de pratet på, om det var, det trenger ikke være noe sånn til det jeg sier, men at det var jo egentlig litt sånn krise. At vi lå skikkelig på grensa mange steder, og at de har ikke, selv om vi betaler godt med nettleie, så har de ikke følt med timen. Nei, de har nok, som man skal si, kvilt litt på laubæret i forhold til at det har gått bra så lenge. Da. Ja. Og så nå plutselig skal folk ha en elbil, eller to, ja. Og du har stort forbruk i heimen din selv, da, med varme og alt like der. Og så er det jo de større næringene da, som trenger strøm, som er helt avhengig av at jeg og du kan gå på jobb, rett og slett. Så det er et behov der, og det er hvor jeg prater mye rart om den der sjøkabelen til England. Ja. Men den har oss behov for. Har vi det? Innen viss tid. Så må vi også, hvis det ikke blir noen endring i forbruket vårt og litt forskjellig. Ja, men hvis vi ikke selger strøm ut, så har vi strøm nok i Norge, har vi ikke det? Ja, men det er jo den avtalen vi er i, så er det jo, der er det jo en like, generell sak at vi kjøper oss selv. Vi må selge den for å kjøpe noen dyr. Men noen sett om oss hadde haft alt selv, så er driften vår på den tiden på året som oss bruker lite strøm, er jo når magasinene våre er som fullast. Og på den tiden til året som oss bruker mye strøm, så er jo dem på båten. Ja. Så der handler det om å få tilgang, jevn tilgang året rundt. Mm. Og på et eller annet tidspunkt så vil oss ikke klare det her i lille Norge heller. Mm. Og det er ikke noe annet som må importere mer enn oss tror. Så det er å bli bevisste på sitt eget effektforbruk og ja, gjøre litt egne tiltak er ikke dumt. Det er ikke atomkraftverk, hadde ikke vi satt seg mer på der, skjønner ikke? Nei, usikker. Det er jo vanvittig med energi de kan ta ut, og de har jo blitt veldig, veldig trygge. Men det er jo vanvittig mye energi du kan ta ut i de gamle vannkraftstasjonen. Ja. Hvis ting der blir byttet ut til nye turbiner. Ja, for det har jeg hørt at den kunne øke vann voldsomt hvis du byttet ut til turbiner. Det er helt ekstremt. Ja, det er det, ja. Er det sånn dobling, liksom, eller er det verre? Jeg tror det er dobling, eller kanskje mer. Ja. Jeg kommer ikke noe tal på det, men det også var i hvert fall på noen slike besøk eller noe sånt, der den drev å bytte ut. Ja, ja. Og det er en kjempejobb å få bytte ut en turbin. De er jo store som som et hus, men hvis du da kan øke produksjonen din, eller effektivisere produksjonen din, så er jo det kanskje... Ja, sånne ting er sånne, der, ja, sånne ting som er bare utenfor min forståelse. Bare, hvorfor bare... banke opp med masse vindmøller over en fin fjellkjede når vi kunne bytte ut de turbiner der vi allerede har ødelagt et vassdrag. Yep. Bruk hul litt da, folkens. Yes, det er lov det. Ja. Og det er lov å være litt like etterpå klok på en måte, og så ikke gjøre det samme feil en gang til da. Ja, ja. Etterpå klok er jeg god på. Ja, altså at du da kan se at kanskje det ikke var så smart å plante 30 vindmøller en plass da. Ja, for det gir jo ikke så gærlig mye strøm, så vidt jeg forstått. Det er liksom ikke noe sånn der... Nei, jeg er jo ingen ekspert på vindkraft, men det er jo... Du har jo slitage og alt slik på dette der, og det er jo... Ja. Det kan hende at det har vært mer effektivt å sette på litt oppgradering til andre ting. Ja, nei, jeg mener det igjen da. Nå prater jeg. Men så ser den jo av dette her med takflater rundt omkring da. Jeg har mer tro på solkraft enn vindkraft, slik sett, for der har du jo minimalt med slitage. Ja. Det er jo et panel som ligger stødig på taket ditt og produserer strøm i... Klarer du å lage paneler nå som ikke koster naturen så mye å lage? Da? For det har vært liksom litt rundt i det der solcellepanelet. Altså, jeg tror, hvis vi ser på atomavfallet, så når ikke det avfallet til solcellepaneler opp til stortå en gang med tungmetaller. Så det vil være der som har vært, men det kan kanskje komme bedre løsninger der nå, vet du? Helt sikkert kommer vi med bedre løsninger på det. Har ikke noe formening hit eller litt om det, men det er jo, og det vil jo bli til større etterspørsel, det er at det er mer effektive måter vi jo blir med både avfall og produksjon og pris og alt sammen. Så da han Musk var, nå har han sånn gigafactory eller noe,
så var han inne der, så var det var en eller annen skuespiller, lurer på han Leonardo DiCaprio eller noe, så, ja. Så spør han liksom, så, ja, så var det sånn bare, så hvis vi har 90 sånne eller 100 sånne verk, ja. Så dekker du all energien i hele verden, liksom, og vi spør, ja. Jeg har ett nå, så dere har sett opp to til. Mm. Så vi mangler 97, så kan vi dekke all energien i ja. Hele verden med sol. Mm. Så da var han bare, ok. Så det er tydeligvis mulig da. Det er tydeligvis mulig, og sola er jo energiskilde ut av en annen verden. Ja. Så det er jo, og klart, når du da for eksempel på en driftsbygning, da har flere hundre kvadratmeter med tak og tato. Ja, for da kan det bli litt kilowatt av det. Det blir litt kilowatt av det. Gjør det, ja. Det blir ganske mange. Ja. Og da kan du kanskje, står taket riktig vei, da skulle du si, så får du til meg produsert på vinteren. Tenk på det. Så da kanskje du dekker opp for mye av det du bruker. Har du satt deg inn i hvordan det funker en solcelle? Ikke annerledes der på skolen for x antall år siden. Ja. Nei, for jeg bare tenker sånn at det bare svarte taket, men hva ja. Er det? Er det varmen du bruker, eller hva er det? Det er vel energien som du da, som stråler ned, som da blir omgjort. Ja, så det har en måte å høste den energien ja. Da. Ja. Og det har jo noe med det metallet og det de, hva heter det? For det ser nesten ut som sånn bikuber, gjør det ikke det? Ja, det er jo det. Så ja. Det, er noe, det er jo noe der som du da får, som logger energi, som du da kjører inn på nettet. Ja, altså du slipper en viss type energi inn og blokker noe annet, eller? Ja. Ikke noe... Ja, solcellekspert i det hele tatt. Nei, men ser du det bikubegreiene, sånn ja. Har du på innsida av mikrobølgeovnene, ja. Og det stopper jo radiobølgene å komme ut. Så hvis du tar bort den folien, metallfolien på glassveggen din, og du står tett på den der, så koker du skolten. Ja. For da drar det seg bølgen. Mm. Men det der bikubegreiene, det var nok til å stoppe de. Mm. Det er litt kult. Du driver med hest. Ja. Hest og strøm. Hest og strøm. Ja, nå snakker vi om to ting som koster penger. Ja, det er omtrent like begge deler. Hestkjøring? Yep. Ja. Fortell oss litt om det. Hva er dette? Du tar jo av litt her. Ja, det er litt vanskelig å forklare, for at når vi konkurrerer da, for å konkurrere i dette her, så kjører vi tre ulike disipliner. Mhm. For du kjører med hesten? Kjører med hest. Ja. Sitt bak i firehjulsvogn. Firehjulsvogn. Med bremser og kjøringer og demping og alt mulig rart. Ja. Og så kjører oss jo som sagt tre disipliner. Dressur er den første oss kaster oss ut i. Gå pent. Kjøre et angitt program. Ok. Bli bedømt utifra det. Hvor bra du og hesten gjør de ulike figurene og... Jeg skal du sånn ha pene svinger og rygge på plass? For eksempel, du skal ha sirkler på x antall meter i diameter som skal foregå i en viss gangart. Ja. Og hesten skal gå i en viss slags form, avhengig av hvilke klassen det går i. Så er det sånn stolt ut når det går og sånn, liksom? Ja. Ja. Og så der blir jo da til høyere nivå du får, til høyere krav får du, og til ulike program da. Ja. Så blir du skåret da utifra hvor bra du gjør det der. Mm. Så blir det umiddelignet til noen straffepoeng. Og så på dag to, så er vi ute og kjører maraton. Maraton? Langt? Nei, 28 kilometer gange to, ja. Som regel. Før så var det mye lengre. Ja. Nå er de kortere ned til at det er litt, for hvis det er litt mer publikumsvennlig. Ja, ikke sant. Når det er ja. Ikke hesten kjører ut på startstreken og kjører mat om to timer. Så da kjører vi hinderløyper rett og slett. Hinder, altså at det er hølete veger? Nei, ikke hølete veger. Da det, også har sju hinder oppsett. Mm-hmm. I kort hinder så er det faste gjenstander, eller tre, eller kaster, eller noe som du skal kjøre rundt. Mm-hmm. De er markert med A til F. Mm-hmm. De skal kjøre riktig, ja. Ja. Du må kjøre A, B, C, D, E, F. Ok, ja. Du får ikke lov til å krysse C før du har passert og skal inn der, liksom. Og der skal du kjøre så fort du klarer. Ja. Det er maratonet. Det er maraton. Ja. Og da er du jo er hele tiden to på vogna. Ja. Da står du en bak på vogna i maraton, og hele vogna på hjula. Som vekt, rett og slett? Som vekt, ja. Ja. For det går såpass fort, og det er såpass mye svinger. Og, ja. Så den banen den går oss jo dagen i forvegen, og lærer oss. Mm. Du får velge vegen din selv, men du må kjøre ATF i riktig rekkefølge. Ok, ja. Så er det jo da den som er kjappest inne i hindret der, som går til med den seieren. Ja. Og så siste dagen, så er det presisjon.
presisjon. Da dupper jeg i fin vogn igjen, og så er det en bane på 20 par kjegler. Ja. Som du skal kjøre imellom kjegleparet, uten å rive. Uten rive, ja. Så fort som mulig. Så fort som mulig, ja. Og da har du pluss, i den vanskeligaste klassen, så har du pluss 20 centimeter. Ja. Og vognbredda di. Ja. Det er ganske tight, da. Det er ganske tight. Ja. Så det er det som er hestepasjonen. Ja. Kort fortalt. Men når du driver og kjører gris med hest, holdt jeg på å si, det må være ganske krevende å ikke belaste hesten din for hardt. Altså, jeg tenker skader. Det er jo, du drar en vogn som veier litt, og det er noe energi i gang. Det viktigste å si er jo den treningen i forkant gjennom hele sesongen vår går jo fra nå i april-mai ja. Og september-oktober. Ja. Kommer litt an på hvor du starter litt forskjellig, men den treningen i forkant av sesongen er jo det viktigste som for alle andre som driver med noen slags type sport. Og da bygge opp et grunnlag for at du skal kunne tåle å gå konkurranser. Ja. For det er jo krefter ut å gå når en hest brenter i full galopp ja. I et hinderslekt, så skal det jo... Ja, for kan du bryte av bein og alt der, både på hesten tvil, og... Eller, ja, brekte bein er ikke så ofte skjer, men du kan jo få... Du sliter jo på ting, ledd og sener og alt mulig. Ja. Og så er det at du skal være sterk nok, du skal dra i vogn på 150-60 kilo med to personer bakpå. Ja. Så, ja. Varmer du opp hesta før de skal ut og sånn? Det gjør oss. Ja. Og så er det... På maraton så er det, som jeg sa, 7-8 kilometer ganger to. Ja. Så det er jo ute og jogge hesten på en måte i 7 kilometer først. Mm. For å få i den varmen og være sikker på at den er oppvarmet. Mm. Før du går i hinder. Mm. Det er viktig. Det er viktig. Og så mellom kort hinder så har du, da kjører du på en runde på en måte. Så når du kjører fra hinder 1 til hinder 2, mm. så er det ikke full... Det er ikke full maskin mellom der. Nei. Der har du et gitt tempo du skal helle. Ok, så da... Du skal ikke sprenge hesten din. Nei. Er det sånn at du må kjøre pulsklokker, at du ikke sprenger deg over hesten, og at du sjekker den biten? Eller? Du kan kjøre med pulsklokker, men det er treninger gjennom vinteren som gjør at du må bli god på å leste hesten din. Her, mm-hmm. Og så se at den ikke puster for mye, eller at du ser at pulsen går opp. Så du kan fint bruke pulsklokker, og så er det jo en veterinærkontroll før du går inn i hindret. Ja. Der de tar puls og respirasjon. Ja, de sjekker det. De sjekker ja. At hesten din ikke er utkjørt, eller at det er noe, at den har fått noe skade eller noe gnag, eller for det er jo... Ja, ja. Hestens vel og ved som står i fokus der, ja. Det er det som er øverste prioritet. Ja. Jeg husker en kompis som drev noen distanseritt for masse år siden, og da vet jeg at hadde sånne sjekkpunkter for å sjekke at den ikke presset hesten på hardt. Så det er jo viktig det. De skal ha det kult dømme. Er dyra glad i å trekke? Ja. Ja. Jeg tror de synes de gjør en god jobb. Ja. Mange hester liker veldig godt dette å dra på noe. Ja. Ser det ut som da. Ja. I hvert fall det å si åt oss selv at dette her liker dem. Dette liker dem. Men du ser, det er jo dem som ikke liker deg. Ja. Det ser du ganske tydelig. Det trenger ikke være at de ikke tåler å kjøre vogna, men at de kanskje ikke liker å trekke så mye, for eksempel. Så det er å finne en riktig hest. Finne en riktig hest som er riktig sammensatt, for du skal jo ha en hest som passer i tre ulike disipliner. Ja, har du ikke samme hesten på hele, ja. Ja, ja. Så i den dressuren der skal du ha en hest som har gode kvaliteter i gangarter og lydighet og den type ting. I maraton kan du være kvikk, ja. Kjapp på vendingen, styrbar, og der er det jo mye mer eksplosivitet, energi ut å hente. Mm. Og så i presisjonen så skal du da vise at du etter tre dager fortsatt har en hest som er smidig, som kan gå fort og er fortsatt styrbar og sunn og frisk. Blir dyra støle sånn som hos mennesker, at du merker det? Altså, hvis du kjører for hardt da, for de første dagene, så sliter du på siste dagen? Det kan de fint bli. Ja. Jeg vet ikke, de blir nok ikke slik muskelstive som oss blir, etter at du for eksempel har haft en styrketreningsøkt og er sliten i armene dine. Ja. Så jeg tror ikke hesten kjenner det på sånn måten, for den bruker jo kroppen sin litt annerledes gjennom døgnet. Ja. Men de blir jo helt klart stive. Mm. Og du kan jo få en hest som er helt ferdig etter maraton. Ja. At du ikke nesten kjømmer igjennom presisjon, kanskje du ikke starter en gang, for at du kjenner at hesten din, dette her er ikke riktig å gjøre akkurat nå. Ja, da vil ikke hesten. Nei, og da er det ditt ansvar som kusk, å si at nei, da stryker hos oss. Ja. For de kan være for slitne. Ja. De har tiset ut for mye, eller du har kjørt for hardt selv, eller ja. Det krever jævlig mye trening da, for å få de hestene til å bli god nok form. Ja. Det er livsstil. Ja.
Det er ikke bare hobby. Men når du trener en hest, mm. med både mat og hvile og trening, altså er det noen likheter der med mennesker på en måte, som forhold til fridager og altså porsjoneringen der? Hvordan gjør den? Hvordan du porsjonerer jo der. Like, du har dager du trener, så må du ha noe fri for å hente sin natt. Mm. Og hvis den klarer da, så er det jo umiddelig å trene så effektivt som mulig. Like at du sliter minst mulig på kroppen når du trener. Ja, ikke mengdetrening. Ikke overbelaste hele tiden. Nei. Selvsagt må du ha noen lange økter og noen litt hardere økter. Ja. Men hvis du klarer å legge kvalitet framfor kvantitet da, ja. I tida di, ja. Slik at du bruker kort tid, men kvalitet i den korte tida du trener, så får du en hest som kanskje tåler mer over tid. Da. Mm. De skal jo selvsagt tåle lengre treningsøkter, men de må ha fri iblant. Hva er en lang treningsøkt på en altså sånn der... Skal styrke kondisjonen, altså ja. Hva... Kjører du en time halvann liksom, på tur i ulike gangarter, så begynner jo det å bli en bra økt, egentlig. Ok, ja. Mm. Så det er ikke sånn at du må drippe på 4-5 timer? Nei. Så er det, og kjører du, trener du dressur, så heller kanskje med at du varmer opp i 20 minutter, og så har du en effektiv økt på 20 minutter. Ja. Der du liksom trener spesifikt på øvelser eller forskjellige ting. Og så har du at du skritter ned, som også sier at du kjøler oss ned, på en måte. Men når du driver dressur da, så når hesten gjør riktig, er det, sånn, er det bort på inn i gulrot, er det som med bikkjen på en måte, eller hvordan får du hesten til å respondere? Hester responderer veldig godt på press. Ok. Altså at du fjerner press. Ja. Så når du da sitter og jobber med en ting, og når du sitter og kjører i vogn, så er det ganske, og så er fratatt en del hjelpemidler da. Ja. Og så har kun tømmen, som er det med å styre med. Ja. Så har vi også en pisk. Ja. Som vi ikke bruker til å banke hesten med, men vi bruker den som en hjelper, som er forlenge hånd. Da. Ja, ja. Slik at du kan pirke den litt på siden, for hvis du vil at den skal flytte seg litt sidevegs. Ja. Og så har vi stemmen vår. Ja. Så når vi da legger press på hesten, enten det er ved stemme, eller ved pisken, eller ved tømmen. Ja. Når hesten da gjør det riktig, så blir jo det presset mindre. Ok. Så det er den... Så det er den ja, måten de... Ja, at de da får det å skalle ettergift. Mm. Ikke at de da får et beskjed om at å, dette her var rett, nå er det ikke noe mer press. Ah. Heste vik for press. Ja. Huh. Så da, og så prater du selvsagt til dem, de er jo... hvis du lærer dem opp, så kjenner de jo navnet sitt. Ok. Du kan lære dem til at hvis du sier bra, så er det en positiv ting. Mm. Kremter du litt til dem, så kanskje du vil at de skal skjerpe seg litt. Ja. Og så, ja. Du kan gjøre veldig mye med stemmen din mot hesten da. Hvor glupe er det, sa hesten? Og er det forskjell på glupheten på hesteslaget? Eller rasa? Nei, jeg tror ikke hesterasa har så mye å si. Det er mer individ. Individ, ja. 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 Jeg har to hjemme som er aktive. De er vitt forskjellige. Ja. Den ene er en super nysgjerrig. Og har lyst til å se på alt, skulle du si. Ja. Han fær med seg alt det. Mm. Øra på ham står jo som noe like lyn og bare dirrer etter å få informasjon. Ja. Og veldig like, kontaktsøkende. Og, ja. Mens den andre er litt like, ja, ikke så farlig. Nei. Hvis du har spurt henne, så tror jeg helst den vil ligge inne på sofaen. Ja, de er individet er det stor forskjell på. Ja, så det er ikke så stor forskjell på raser. Det er noe der, for du har jo i forhold til hvor mye skaller og blod de har. Ja. De er jo ikke noe varmere eller keldere eller noe andre. Forklar hva er forskjellen varm og kaldblodshest? En kaldblodshest er igjen en litt tyngre rase. For eksempel fjording. Ja. Dårlighest. Ja. Større like, trekkheste, som man ser kanskje i litt filmer og litt like. Like grove, store hester. Ja. Det er det jeg skal ha kaldblodshester. Men de er like blodet? De er helt like blodet. De har akkurat sommertemperaturen, alle sammen. Ja. Men de er kanskje litt like, keldere i hugget da. At de er litt roligere til å se. Okay. De er litt mer dempet. Ikke typisk sprintere liksom? Nei. Nei. De er mer, like, ikke seigere, men de har litt mer, ja, litt mer ro i kroppen. Mange tar dem i hvert fall. Mm. Og så har du varmblodshester, som har litt mer blod. Litt mer spike? Litt mer spike. Ja. De er ofte litt edlere å se på. Mm. Ridehester. Mm. Kjørehester for den del. Litt mer langbeinte, litt mer slankere uttrykk å se på. Da. Litt mer atletiske? Ja. Ja. De er litt mer... og de har litt mer blod, som man sier. Der er det kanskje litt varmere i topplokket. Ja. Så de kan være hardere å styre?
De er ikke nødvendigvis hardere, men de er kanskje litt mer, det er litt, litt mer energi å ta til. Mm. De er kanskje litt mer sensitive til tider. Det finnes sensitive kelblodshester, så er ikke det, men det er, ofte så er de litt heitere da. Mm. Så det er varm og kaldblods. Ja, og, så er, og der, der iblant så er det jo enorme forskjeller for, fra rase til rase med egenskaper som er lagt vekt på i avlen. Ja. Gangartskvaliteter. Ja, hvordan de er bygd. Alt der er jo forskjellige rasestandarder. I avlen der, hvor, hvor mye har det å si at du på en måte får genene fra... Altså, en god hest vil følge... få med seg genene fra far eller mor der. Ja. Altså det har mye å si. Det har mye å si, og du har jo visse linjer liksom som du vil, der du ser hingst eller hoppestamme. Mm-hmm. Du liksom har, som du ser da, de hestene blir mer eller mindre like. Ok. Ikke nødvendigvis like, men nei, at de har litt liksom egenskaper. Den rasa som jeg sitter og kjører med, den ene rasa, det er en nederlandsk kjørehest. Den er avla for denne type kjøring. Og er jo litt showkjøring. Mm. Og der har jo de da vektlagt egenskaper som er viktige for å bli en god kjørehest. Mm. At de har bra syke. De er jo logget for show, så de har kanskje ekstreme gangarter for at det skal være flashy og fint å se på. Ja. Men så har de jo et veldig mildt sinn da. Mm. Som er lett håndterlig på en måte, men det er litt raketter her og der. Er det vanlig å blande kald og varm? Nei. Nei. Hva får den da? Lunkehest? Lunkehest? Ja. Nei, du får et eller annet der i mellom, eller så får du den ene eller den andre som regel. Ok. Men det er jo litt sånn på hånd. Ja. At det der, du blander sjelda fryktelig mye raser egentlig. Mm. Og når du har fått ei rase, så vil du gjerne behelle den, de gode tingene i den da, uten måtte mikse inn alt for mye annet. Når det kommer til trening av hest og sånn, bare... For gammelt da, så var hesten et arbeidsdyr. Mm. Og de hadde ganske lange, tunge arbeidsdager, mange av dem hadde de ikke. Var det dyremishandling, eller var de tøffe? Nei, og der, i hvert fall i Norge, så er det der i hovedsak brukt kelblodshester. Det er jo de norske hestene er kelblodshester. Ja. De er jo logget, kanskje litt, i hvert fall da, logget for å jobbe litt mer lenge og sakte. Ja. Med litt mer utholdenhetsgreier der, på en måte. Og så de gikk jo ikke, og de flaug jo ikke i full galopp liksom, på jorda og pløgde åker. Nei. Det foregår jo i et rolig tempo. Ja. Det er styrke. Ja. Så vi ikke sier det er noen dyrmishandling. Men vet du hvor lange økter de kjørte da, liksom? Eller det, er det sånn 7-8 timers dager? Regnet med at du måtte kjøre til du var ferdig, og så har du pause der imellom til å fore hesten din. Ja. Og de, hesten var jo det viktigste redskapet. Ja. På galen. Ja, ja. Så den er jo sett veldig høyt. Ja. Så de har jo alltid passet på hesten sine. Ja. Jeg tenker fra gammelt da i kriger og sånt, at det er ti tusener av hester. Det er ganske sprøtt å tenke på, for det er ganske mange ryttere som skulle lære seg å håndtere og ta vare på de dyra. Ja. For det må være ganske sånn avgjørende i en strid da, om du har gode... God ekvipasje? Ja. Ja. Og det hadde helt sikkert kjempe mye å si, og der kommer det jo frem til det at de sette hesten høyt da. Ja. Og de passet på, og de så til at de var i orden, og de var trenet, og du må sånn, ja, da blir det til vare på. Skal ikke si at å være krigshest var det råeste i verden. Altså. Nei. Og så ser jeg, er det sånn der, det var alltid imponerende, så er det sånne engelske bryggerihester, sånn digre. Mm. Mye kan det sånn vega, tror du? Over et tonn. Over et tonn? Det er så digert. Ja. Jeg har aldri sett det, jeg har bare sett det på fjernsyn. Det er kjempestore. Det er det? 2 meter opp på ryggen, liksom. Opp på ryggen? Ja. Så har du hugget der etterpå. Blir sånn som giraff? Ja, nesten. De er kjempestore. De veger fort, i hvert fall tonn, kanskje 1,2. De var sikkert sterke som bjønner, da. Ja, du, eller en liten shetlandspony klarer du jo ikke heller at hvis den har lyst til å stikke til. Nei. Så du kan jo tenke det, eller kan på 1,2 da, tonn. Ja. Begynne å gå. Lurer på, det må jeg finne ut av, hvor det der uttrykket hestekreft, antall hestekrefter, var det en standard hest som var en hestekreft, liksom, tror du? En hestekreft er å lyfte, jeg kommer ikke om masse, men det er å lyfte en boks, som er, en er ikke en kubik, tror jeg, under det, mm. Og lyfte den, og trekke opp den,
fra et talje? Fra et halv diameter, det er jo det som er en hestekraft. Ok. Så det er et definert mål på det. Så det er et definert mål på det. Og da klarte en hest sikkert å gjøre en det? En hest klarer det på et gitt tid eller et eller annet. Ja, ja, ja. Det er på Google. Jeg tror de sier at like, i snitt alle hester i dag har 0,73 hest. Det er 0,73, ja. Men sånn bryggere hest har sikkert halvannen eller noe. Den har sikkert halvannen. Ja. Nei, det er litt spennende når du trener dyr sånn når du driver så ekstremt på det, for det, når du trener kroppen din så får du på en måte, du kjenner jo selv hvordan formen din er, når jeg har trent for hardt, når jeg trenger å spise mer. Det er det som er det vanskelige med å trene dem. Ja. For de sier jo ikke fra før det har gått for langt. Nei. Når du ser at en hest er halt, eller at den er ikke i form, ja. Da er den jo skikkelig syk. Ja, da... eller, for de er jo et fluktdyr. Og, flukter, det kaller du, det vil si altså... Nei, en villhest da, den lever jo i en flokk. Mm. Og flokk, det er, og den flykter hvis det skjer noe. Ja. Og hvis du da viser frem der at du halter, da er du så er du første pri til matpakka til ulven ja, eller hva det skal være. Ja. Så den viser jo veldig lite smerte før de er alldeles nødt. Så det ligger i genetikken at de skal ikke vise nei, smerte? Nei, de skjuler. De er veldig gode på det. Yes. Så der er det viktig å kjenne hesten sin, og det er der du legger opp den treningsplanen din. Ja. Du må legge inn og hvile dem, og det er derfor du steller hesten din før og etter deg, for å kjenne etter om den har varmt noen stand, om den har hevelser. Du kan kjenne forskjell på temperatur? Ja. Praktisk som elkontrollør, du kan bruke termografi. Ja. Har du brukt det på den? Ja. Ja. Du ser fort temperaturøkninger. Så hvis du har en skade, så får du ofte økt temperatur? Ja, derfor har du økt temperatur, for derfor har du mer blodsirkulasjon. Så det daglige stellet til hesten er jo kanskje like viktig som å trene liksom, for å ha koll på helsesituasjonen. Mm. Og så er det jo å få sjekket hos veterinær jevnlig og for å være sikker på at de er i orden. Mm. På en vanlig dag på hestene dine, mye mat går det per kilo? Altså, blir det regnet om kalorier? Nei, kalorier eller regne det. Du kan regne det i fôrenheter og litt forskjellig. Ja. I forhold til hva de trenger, og da må du ha analyse på fôret ditt. For gras er ikke gras. Er det ikke? Nei, gras er ikke bare gras. Nei. Der er det utrolig mye forskjellig i forhold til mineraler, sukkernivå, næringsstoffer generelt liksom, i et høystrå. Ja, så når du kjøper høy, så er det er forskjell på det. Det er stor forskjell. Ok. Så det, og hester er jo bygd for å ete lite hele tiden. Okay, de er jo et steppedyr som de skal gå og plukke underveis liksom, gå og ete litt hele dagen. De har jo en veldig liten moggosekk. Ja. Så der vil du gjerne fôre gjennom hele dagen. Okay. Men legg i snitt så får en hest en 8-12 kilo høy om dagen. Får du noe havre eller kraftfôr siden av da? Ja, kraftfôr. Kraftfôr. Forskjellige typer. Det er jo kjemme an på grovfôret ditt. Da har det bra høy. Ja. Som har bra næringsverdier og innhold der du skal til mineraler og vitaminer og næringsstoffer, så trenger du ikke kraftfôr. Hm. For kraftfôr er jo bare for å kompensere opp for det du ikke får nok da. Det er et kosttilskudd. Rett og slett. Men hvordan ser du det på, klarer du å se det på dyret ditt? Om de får, altså når er det du vet at hesten har fått nok? Jeg skjønner jo at den blir tjukk etter hvert. Den blir jo tjukk etter kort da. Nei, for å vette det, for å være helt sikker på, hvis du er redd de har noen mangler, da, så må du ta noen blodprøver og sjekke om det er noe feil. Men hvis du så ser du på at pelsen kan bli matt, hvis de ikke får nok vitaminer, eller har nok positive ting i kroppen. Da. Ja. Og så ser du selvsagt på høllet. Høllet. At de er i godt hold. Godt hold, ja. Rund og god. Rund og god. Ja. De skal ikke være for tunge, ikke for lette, selvsagt. Og så kjenner du deg jo i treninga at de har nok energi. Ja, så du kan merke forskjellen hvis du kjører. Du merker det, liksom, at nå må du gjøre et eller annet med fôringen, for nå er det ikke nok. Det er ikke nok å ta til. Liksom. Det fungerer kanskje som i opptreningsfase, men når du da begynner å kjenne på at du skal pushe litt mer, så kanskje du trenger litt mer energi. Da kanskje du trenger noe mer kraftfôr. Ja. Men når du sier at hvis du ser på pelsen, da, går det veldig fort fra dårlig fôr til at du kan se det på pelsen? Altså er det snakk om uker, dager, måneder? Det er vel helst vikkuken, jeg tenker meg. Vikkuken, ja, måned. Så kan du se forskjell også, men det er jo... Men de responderer raskt på både trening og fôr. Ja. Ja, så du ser veldig fort forskjellen. Mm. Krisa har jo så fått dårlig høy, da. Ja. Ja. Helt.
Det spørs på mengden. Hvis du kan kompensere med stor mengde, da, til et høy med dårlig kvalitet, eller kanskje lave næringsverdier, ja. Så hvis du da kan gi mer for å kompensere til at det blir nok, ja. Så er det jo bedre. Ja. For hesten liker å gå og tygge hele dagen. Ja, sånn, ja. Sånn så helse så vil oss, som hestefolk, så vil oss ikke ha prima fôr. Og så vil ikke ha det som bonden bruker til mjølkekua si. Nei. Det er alt for heftig. For en mjølkeku produserer jo på en helt annen måte. Ja. De har et helt annet energiforbruk. Mm. Så en hest vil jo da, vil også ha, klassifisere det fra H1 til H5. Ja. Høy. H1 er det beste. Du vil gjerne ha H3, kanskje. For at de skal få i seg nok grasstrå da, per dag. Hvordan klarer du å definere det? Altså, kjenner du det? Nei, da må du ha en fôranalyse. Fôranalyse? Ja, da sender du inn en prøve på fôret ditt til et laboratorium som finner ut hva til næringsstoff det er, hva tørrstoffprosent, kvalitet på det, er noe støv i det som ikke er noe særlig, eller ja. Og vitaminer, mineraler, salter, ja. Ganske komplisert. Mm. Er det sånn at det er, liksom, det er bedre med økologisk høy enn Anna, eller har du gjort noen tanker om det? Jeg har ikke gjort noen store tanker om. Nei. Kan det stemme at de er, at de må passe seg, altså hvis den får, hvis høyet ikke er tørt nok, og du får mugg, så kan det gå ganske fort gærlig, kan det? Ja. For hesten har ganske ømfintlig mage, kan det? Ømfintlig mage, og den er liten. Den er bitteliten. Okay. Den er liksom, jeg vet ikke hvor mange liter den er, men den er en hestemage er knøttliten. Er det? Ja. Skulle ikke tro det når du ser den store hesten? Nei, du skulle ikke tro det, men de har et enormt tarmsystem. Ok. Tarmsystemet er kjempelangt. Ja. Så de får, eller prosesserer jo maten sin i tarmen, men det er derfor også jeg vil at de skal ete litt gjennom hele dagen. Ja, for da fyller du ikke magen, og så... Så magasekken der brytes ned med syrer på samme som magasekken vår, ut i tarma, og så blir det tatt opp næringsstoffen ut derifra. Og hesten der dryper jo magasyre hele tiden. De har ikke stopp. Åh, så da hvis den får for lite mat i magen, så kan det... Da får du magasår. Gjør det? Mm. Hester er veldig høyt disponert for å få magasår. Ja vel? Ja. Det var ikke... Og særlig da hvis de får for lite fôr, eller får nok fôr i løpet av døgnet, men de får det kanskje porsjonert veldig restriktivt da. Ja. Så kan du oppleve at de får... Men må du inn i stallen og fôre på det jevne da, eller kan du legge en høybunt der og så fikse hesten dette selv? Kjøm litt an på hesten. Ja, noen da. Den, som sagt, den ene som jeg har, den, for hvis han kan ete hva som helst hele tiden, ja. Han er ikke til typen som legger på seg. Nei. Han er av et høyt energiforbruk i kroppen sin. Mens den andre, han må dessverre porsjoneres. Ja. Men da har du jo fôret på halm i tillegg, for eksempel. Så gir de halm også? Ja. De har halm ute til... For på vinteren så går de ute, men der er det jo ikke noe plukk, ikke sant? Nei. Så da går de på halm. Men det er det ikke noe næring til. Det er vomfyll bare. Det er bare vomfyll, og for å da stimulere magasekken. Ja, og at det ikke blir for mye magasyre. Og... Ja. Men den halmen, da, den er ikke almjakkbehandlet enda. Det er bare tørrhalm. Tørrhalm, ja. Det var ikke klart til å gå helm mot hesten. Ja, det er egentlig veldig fint fôr til hesten. Er det? Ja. Bare for at de skal ha noe å drive med? Ja. For de er glad i å gå og tygge? Ja, det er det de er laget for. De er laget for. Gå og ete litt hele tiden. Kjøper mye høy og helm på alt det da? Ja. Det går med litt til fôr. Ja. Det gjør det. Jeg har en mini-småbruk selv til å klare som regel å få nok grovfôr. Åja, så du lager selv? Jeg har innlegget hjelp til å gjøre det. Ja. Gjør det ikke selv. Nei. Men ja, så den versle jordflekken jeg har, den... Det lager du sånne høybunter som vi hadde før. Ja. Ja. Det husker jeg før på. Det var mye, altså, det er sikkert enda, men før så... Ja, da var det opp med helmen, og du satt opp sånne stablet opp på den. Ja. Nå blir det jo ofte liksom, turfore eller høye da nå, det blir jo kjørt inn på et tørke som regel. Stemmer. Dem går på tørke på dem, ja. Problemet er jo hvis det går varmt i det, så tenner det jo nesten i. Ja. Så du er avhengig til at det er helt turt, for hvis det er litt rått inni der, så begynner det å skje ting, og så blir det varmgang i det. Ja. Varmgang i både elektrisk og... Og høy. Ja, for det, på kua våre, den spiser jo da silo, så der er det blandet syretid, og så det er mer bløt, men det kan ikke du få en hest på.
Det er jo du kan ensilere fôr til hest òg. En gang til, inn. Ensilere. Det vil si? At du har inn litt syrer. Litt syre og litt forskjellige slike, kan man si, konserveringsmidler da. Ja. Det kan du bruke på hest, men det er litt andre typer enn på ku. Ja. For da pakker du jo inn i plast, som rumball for eksempel. Du gjør det, ja. Ja. Men det, hester vil gjerne ha tørt fôr. De er ikke noe fryktelig glad i våt mat. Hvor mye vatten drekker en hest om dagen da? Hvis den et mye tørrfôr? 40-50 liter. 40-50 liter? Mm. Er det noen bøtter da? Men nå har du vel slanger? Har vasslange. Har vasslange. og drikkekar ute. Ja, og der har de fri tilgang hele tiden. Ja, ja. Vatten skal de ha hele dagen. Ja. Søv hesten på natta sånn som vi gjør? Ikke i så mye grad. Nei. De søv mer gjennom døgnet. Ja. De står jo og søv, som ja. Regel. Og da står de og blunder i litt av stund, og så er de vaskegatt og så. Ja. Så man har en litt annen døgnrytme enn det jeg også har. Ja. Det er litt interessant å se. Når, om sommeren så går mine ute hele døgnet som regel. Mm. Og da ser du plutselig den dynamikken med døgnrytmen deres. Okay. Den endrer seg da til hvor tid de et, hvor tid de slapper tå, hvor tid de etet på nytt, hvor tid de går seg rundt. Så da, får du liksom, da ser du litt annen dynamikk enn når du driver og har dem ute inntil. Men de legger seg ikke ned og søv. De kan gjøre det jo, men ja. da gjennomvis de er flere. Ja, for da har de med sikkerhet å gjøre. Ja. Gener. Mm. Ja. Men følger de legger seg ned litt? De legger seg ned, for de føler seg jo trygge ved morsi, liksom. Ja. Pluss at de er jo i en ekstrem vekst, så de trenger å ligge litt, for rett og slett. Og ja. Yngre hester ligger mye mer. Men det er jo individuelt. Så mest det ligger mye å søve. Men de søver jo inne på natta. Ja. I boksen sin, så ligger de jo igjen der. Altså det er ikke noe fare for magen om som ligger, eller så det er bare for den sånn sikkerhetsgreia at de liker å være klare. De er klare. Mm. Skal litt til, vet du, 600 kilo som skal baskes ut på beina i full fart. Ja, det er mye. Hva er ambisjonen med hestkjøringen? Skal bli verdensmester. Verdensmester? Nå sa jeg det. Ja, sa det. Nå sa jeg det på podcast. Sa det på eteren. Ja, nei, må ha litt hårete mål. Ja. Og jeg har lyst til å bli god i dette her. Mm. Så da, ja. Hvorfor ikke? Hvor er VM i hestkjøring og sånn? Det er i Europa, stort sett. Det er ikke på Toten, liksom? Kanskje også er det på Toten. Ja. Deler. Nei, som regel så er det jo i de større hestenasjonene sørover i Europa. Ja. Tyskland, Nederland, Frankrike er det i år. Mm. Belgia. Skal du nedover der? Ungarn. Skal være med Grome, håper jeg. Grome, det vil si. Det er den som henger på bak på vogna når det går fort. Ja. Som håper at det går i orden for denne ekvipasjen. Og så, ja. Så er det er Europa det skjer på en måte, den sporten vår. Er hestmiljøet større i Europa enn i Norge? Ja. Ja. Norge er en minoritet. Er vi det? ja. Vi har jo ikke hest i Norge. Oi. Egentlig, hvis man skal se på det. Jeg trodde vi hadde mye hest i Norge. Nesten ingenting. Så Europa er det større ting? Ja, ja. I Sverige så er det i hvert fall det dobbelte med hester, mye mer. Er det det? Ja, og når du kommer til Tyskland og Nederland, Polen, Ungarn, så er det helt, en helt annen verden. Er det? Ja. Har du tenkt på hvorfor hest? Altså, hvorfor er det folk? For dette er jo, det er store dyr. Du må ha sprinter, du må ha hengere. Altså, det krever veldig mye da. Mm. Hva er det med hest som gjør at folk investerer så mye av tida si det? Det er nok den der relasjonen du får til det store dyret. Ja. De er jo kloke. Du kan liksom prate om dem uten at de nødvendigvis svarer så fryktelig mye. Så det er en litt like, stille psykolog til tider. Og så er det noe med den roa å få være ute i lag med dyr og oppnå noe. Enten om det er å kjøre på tur til å hente posten, eller om du rir den tur i skogen, eller om du er ute og konkurrere. Så det er det samspillet mellom det og det store dyret som er, tror jeg det er som er som, tror du det er noe gammelt fra genene, at det på en måte er noe et eller annet, altså for hest var jo vanvittig viktig for oss tidligere da. Det har helt sikkert en sammenheng med det, at det har vært et dyr som har vært veldig høyt satt opp med seg mot andre dyr, for eksempel. Mm. Og stor nytteverdi hadde jo vært. Mm. Hadde jo vært for hesten, så hadde vi jo ikke hatt så veldig mye framgang ellers.
så er det, ja, de er fine da. Mm. Ja, de er det. Men fy fader, dere bruker jo ikke mye tid på det. Ja. Så det, det må ha en vanvittig glede og interesse det rundt det da. Det gir utrolig stor glede, og det her å trene er jo det som gir størst glede. Ja. Hadde det å konkurrere vært det som var størst glede, da tror jeg måtte ha begynt å sette litt på, ja, det. Ja. For at det er jo den, du har jo flest treningsdag også. Mm. Så når du er ute og konkurrerer, så er jo det bonusen på en måte da. Mm. Bare for å få bekreftet at det du har gjort var, var så bra som du trodde. Ja, ja. Men den der ja, kose og stelle med å helle på med dem gjennom, gjennom året må jo være noe som gjør at du investerer alt du eier og har og litt til. Og litt til. Det er en fin måte å bli blakk. Ja, det er ingen fare. Ja. Kronisk. Kronisk blakk. Det er bare å kjøpe seg en travest eller to, da, så ordner du det der. Ja, de kan jo vinne en kort, og det driver oss jo ikke med. Det er ingen premier å hente i dette å strive med, så det kan også jo, ja. Ja, for det er ikke noe, det går ikke an å leve av tåret. Ikke det å kjøre og konkurrere. Men du kan jo leve av tåret for så vidt ved at du trener hester. Mm. Og trener andre ekvipasjer. Ja. Da har du jo, det er du et lite marked for i hvert fall. Mm. Jeg blir litt sånn fascinert når du ser, jeg vet jo at jeg har gått glipp av mye her i livet, men når du ser på en måte, når du ser folk da, sånn som de som på en måte, bruker så mye tid, så tydelig så gir du en vanvittig glede da, for ellers hadde du aldri gjort det. Nei, nei, du, og du lurer jo litt på det ikke gangen. Ja. Det er ikke i november, desember i 25 kjellegrader når du står og haug is i vannkaret for at vannledningen ikke funker like en skull. Mm. Så er du litt usikker på om dette her egentlig er så kult da. Mm. Men så tenker du at denne til sommeren og våren liksom når du er ute og det er koselig og lufta til hest og så er det jo verdig da. Mm. Og så er det jo, må jo liksom ta seg selv eller annen i nakkeskinn i kugongen og så se at han at på når han var 7-8 år da, alt du ville her i verden var for å ta på en hest liksom. Ja. Og nå plutselig sitter du hjemme med 3 stykker selv, ja, som du eier. Du har liksom oppnådd prinsessedrømmen din. Ja. Så det må han liksom ta med litt rann iblant når han faktisk investerer så mye som han gjør, at det er jo faktisk noe jeg ville. Mm. Som jeg har fått det. Mm. Jeg tror vi alle, alle fleste gutter i hvert fall, mm, som ikke driver med hest, liksom, så ser jeg jo bare sånne cowboy-filmer ut om rir over prærien. Mm. Det må være for dere som driver med hest, å bare få den opplevelsen en gang. Det er jo litt frihetsfølelse, ja. Det må være helt rått. Sola er på tur ned, ja, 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 og du føler deg litt kul, liksom. Ja. Og det er bra, det. Ja. Neida, og så er det jo... Har du en sånn jorde oppe i Dalom der du rir over, og så er du helt og, John Wayne? Ikke helt John Wayne, men på hytta så har oss, det er jo på Snøfjellet. Ja. Så der er det jo, har jo med hesten dit et par vikker på sommeren også. Rir oss i fjellet og koser oss. Ja. Så det er jo rekreasjon på alle vis. Lange ture kan du ta da hvis du tar det med ro med hesten? Kan du dra på en 7-8 timers tur liksom? Ja. Ja. Men da trenger du, hvordan gjør du med fôr da? Tar du med noe? Da må du enten ha med, eller så må kanskje at du planlegger litt i forkant, at du kan legge ut et litt fôr her og der. Men ofte så det er selv, det er mange som rir lange ture, rir sjeldent så lange ture. Mm. Så da kan de heller få stå og ete litt der de er. Der de er. Mm. Ja, for de er ikke, de kan gnage det meste. Ja. Ja. Det er jo en, litt av, det er en stor geit, egentlig. Ja. De vet jo alt. Kjempegeit. Ja. Hva er det beste en hest kan få? Hva du gir på julekvelden mot hesten? Nei, de er veldig glad i mat generelt, men gulrot er de jo fornøyde med å få. Ja, det var det jeg visste. Mm. Jeg mener ikke å huske det med gulrot. Ja, gulrot er de glad i. Ja. Det er både litt søtt og så er det litt at det, ja, det er fine greier. Nå har seg godt. Ja, ja, ja. Da får du en hel påse da, eller er det liksom? Nei, kanskje ikke en hel påse, for det, som sagt, den mågåsekken er jo ikke så stor. Nei. Så er det par tre gulrot, det forklarer seg, så det får jeg mellom få 2-3 litt senere på kvelden. Ja. Ja. Hvor er det neste konkurranse for deg her da, med den, dyra dine? Den er i Pinsa. Pinsa, ja. Mm. Ja. Da reiser oss til Starum ut på Toten. Toten? Mm-mm. Der er det banen klart og... Der er det klart. Ute på Norsk Hestesenter så er det klart for oss. Hvor mange ganger møter opp da? Varierer med det en stand mellom 30 og 50. Hester? Mm. Ja. Og publikum og familie og... Ja. Det er en sånn hel helg. Hel helg, du reser onsdag, tosdag og kommer at sent søndagskvelden. Gjør det hesten på natta, sånn, er det staller du kan stå til? Ja, det er det.
Da er det bokser som du får leid. Ja, leiebokser, ja. Mm. For det er ikke noe, de kan ikke stå på bilen over natta? Nei, de kan ikke. De trenger liksom å få strekk litt på seg og få godde og rusle litt og kan legge seg ned og sove. Ja. Det har jeg tenkt på når du ser hestetransporter. Eller sånne, lenge kan du ha en hest på bil før du må stoppe og ta med en tur ut på rasteplassen? Liksom? 7-8 timer. 7-8 timer? Ja. Er det sånn at du kan stå? Det er noen begrensninger på det her i forhold til dyrevelferd og litt like. Er det sånn at du i verste fall stopper liksom på en rasteplass og så tar du slepperen ut der og så får den drette litt og... Ja. Skit gjør de jo lelda inne på hengen. Ja. Det bryr de seg ikke så fryktelig mye om. Men det er jo greit å få strekk litt på føten og rusle litt med dem. Ja. De har stiv på lenge. Må få noen rare syn innimellom, sikkert, hvis du drev å ta seg rundt. Ja, jeg er jo stiv på på McDonalds på Lillehammer. Da fikk jeg noe feil på hengen, så jeg måtte bare laste til hesten, og så stod noe der da. Ridde du hjemme mat? Nei, jeg redde ikke hjemme mat, men du stod, ja, så nei, du får litt blikk en gang, men folk... De fleste folk har inntrykt at synes at hest er et fint dyr, da. Ja, jeg tror ikke det er noen som synes hesten er stygg. Eller? Nei, så de fleste synes at det er hyggelig. Ja. Men jeg skjønner jo at folk kan være redde dem. De er digre. Ja. Men de fleste synes at det er et fint skue. Mm. Men se i Oslo, sånn, så er politihester som dere klakker og går på brosten, og er det bra for dem det? Å gå så mye på harde gater? Jeg tror ikke det er noe kjempenegativt i hvert fall. Nei, det er ikke noe bra. Og de flyger jo ikke, de går jo bare. Ja, det går jo bare skritter. Ja. Skjer det jo noe, selvsagt, så flyr de jo, men det er ikke noe problem for dem det å gå. Det var ganske godt trent hester for dem, ganske rolig, for det er noe trafikk der, og noe bank og noe smell. De er jo gjennom ganske mange treningstimer, og er jo testet liksom, før du får lov til å bli en politihest. Så er, jo det, er det noen spesielle type hester som pleier å bli der? Du må jo ha en kul hest, en hest som tåler litt, liksom, som ikke takt også. Ja. Så der har du litt lik... Er det noen raser som stikker seg ut da? Jeg tror ikke det er noen raser spesifikt, men de vil gjerne ha ganske store hester. Mm. Det nytter liksom ikke å komme på en liten pony når du skal inn i en demonstrasjon og bare, ei, fløttøk. Så er det greit å ha en liten rasle hest på kanskje en 70-80 på manken. Ja. Da fløtter du det som regel hvis du fernlegger en måte. Skal du ha en sånn bryggere hest der, vet du? Ja, for eksempel. Den blir litt treige hvis du skal agere litt kjapp, men... Ja. De er nok ute etter litt hester som er litt størrelse på, og som er rolige til sinns, som har et bra hugge, som tåler støy, og parader, og folk, og som ikke bryr seg så fryktelig mye om ting. Ja, det største marerittet med hest, tenker jeg, er å være pappa og få en unge som finner. Først spør jeg om pappa. Jeg tror det gikk ganske bra, Ja, jeg har noen venner da, som driver å kjøre at frem på staller og styr. Men på en måte så får unger lære seg vanvittig med det ansvar og greier. Så det er jo det er et kjempeansvar å ha hest, og så er det her med å være en god leder. Kjem jo godt frem, for hesten speiler det jo ganske bra. Ok. Så hvis du ikke er tydelig, da gir du meg rundt blaffen i det. Ja. Det er ikke at du trenger å være noe fryktelig streng eller hard eller liksom, slem mot dem i det hele tatt. Du trenger bare å være tydelig på at dette her, nå går oss hit, liksom. Ja. Så går oss dit. Ja. Og det er det jo gjort en del forskning på, at det skaper gode ledere og har vært i stellen for at du er liten. Yes. Ja, jeg tror nok det er... Jeg husker naboen. De hadde noen fjolinger. Det var Marte og Baldrian, tror jeg. Ja. Så om det var Marte eller Baldrian, jeg husker ikke åken til de var, men det var flere av jentene i bygda som fikk bruke de hester. Ja. Sånn, men en av dem i hvert fall kom ned til et sånn gitt punkt, nede i en bakke, og så var det hjemme. Ja. Og det var, jeg tror ingen knakket den koden. Og moderen pratet på, for liksom, du ser det så rolig og fint nedover, og så ser du eisen med stive tøyler på tur hjemme. Ja, og de er jo sterke, da, så hvis du ikke klarer å bestemme over dem, så har du ikke sjans. Nei. Det kan du bare glemme. Så det er jo... Men hva er det? Hvorfor bestemmer du seg plutselig å fly hjemme? Altså, det tror du var liksom en sving? Der snudde... Nei, da har de funnet ut da, at hvis det går hit, så kan jeg snu, og så kan jeg reise hjemme. Ja. De er jo... Ja, kanskje slekt sett ganske så smarte da. Ja. Men ja. Men de har jo visse ting de liksom setter inn begrensninger på selv kanskje. Mm. Og summe er litt smartere enn andre. Ja. Summe føyer seg jo lettere. Ja. Og liksom er med på alt. Ja. Andre er litt lettere. Nei. Nei. Dette går ikke over den bekken her altså. Nei. Det er for begrenser.
Er det sånn du kan trene hesten til, eller er det... Du kan trene dem til det meste. Ja, så det går an, og hvis den har på en måte en sånn greie at jeg vil ikke ja. Over den bekken, så med ja, ja. Tid og stund så kan du få knekt den koden. Ja, ja, det går fint. Tøft. Mm. Du er ganske aktiv på sosiale medier på, med, i elektrofag også, er det ikke det? Prøv det da. Ja. Skremme folk litt. Skremme opp litt. Ja. Ja. Hva kanaler, hvilken, du er med på noen snap og litt forskjellig, og fortell litt rundt dette. Ja, jeg er med på en Snapchat-gruppe som heter Montørjentene. Montørjentene? Mm. Det er en undergruppe for hele IT-forbundet som er... Genser på seg. Ja, ja, ja. Ja. Det er altså en gjeng jenter som er elektrikere. Ja. I ulike liksom, sjanger innenfor elektro, som da snapper fra vår arbeidsdag. På ulike tidspunkt, så er det inne noen gjester og litt like. Jeg med dere. Og ja, artig å se hvor mange som følger meg da, når du har snappen en dag, og man som får spørsmål om alt fra det du driver med den dagen, til utfordringer med å være jente på en slik plass, selv hvorfor du verdier det yrket her, kontra noen annen, arbeidsklær, hva som er bra og dårlig. Så veldig like, åpen... Er det mye yngre jenter som følger... Ikke, men, ja, noe i hvert fall, også er ikke, like, ikke noe superstatistikk på det, skulle jeg si, men det er mange jenter der som følger den. Mm. Nå sier vi at det er mest sannsynlig ikke så veldig mange yngre jenter som sitter og hører på oss akkurat nå. Nei, det er ikke sikkert. Men det kan være noen mødre og noen fedre. Ja. Men hvis de da har en datter da, som tenker den håndverkeryrket, ja. Hva... Det er i hvert fall viktig da, å ikke som foreldre legge noe negativt i det. Mhm. Yrkesfag generelt, enten du er gutt eller jente, har jo vært nedpratet. Mm. Ja, faktisk. Det er ikke vært noe status å være hverken snikker, eller elektriker, eller rødlegger, eller Nei. Noe annet ja, innenfor yrkesfag. Og det irriterer meg. Mm. For at du får en bra jobb. Mm. Du har lønn under utdanning. Du kan drive med noe fysisk. Du blir utrettet noe. Så det er viktig at foreldre er opphengige, da. Mm. At de kanskje leser opp litt om hva det vil si å være elektriker, eller maskinfører, eller hva det ønsker å være. Men er det noen steder de kan ta kontakt, altså hvis de ønsker at datteren skal ta kontakt med noen, og så rådføre seg da? De har jo ulike sider, skulle jeg si, blant annet vilbli.no, tror jeg det. Ja. Som har, der du kan gå inn og søke litt på forskjellige yrker, og yrkesveien for å komme til ulike, og ja. Og så er det å spørre, kunne gjerne spørre oss på den montørjentene-kontoen. Den er på Snap? Den er på Snap og på Instagram. Og Instagram, ja. Mm. Så, og så kanskje ta kontakt med noen bedrifter, høre litt hvordan det er, eller ta kontakt med skolen, de skal jo kunne opplyse. Ja. Ikke støtte, de må være like flinke, Nei. Tør jeg påstå. Nei. Det blir jo det, når du handler med en minoritert til å gjøre, så blir det jo ikke så mye oppfølging. Nei. Så hvis det er noen som har lyst til å ta et utradisjonelt valg, da, som det så kallet er, så er det jo viktig å støtte på henne på det, tror jeg. Ja. For det er ikke noe, ja, som jeg sa i sted, du trenger ikke utover tiss for å være elektriker. Nei. Det går an å være jente. Ja, det går helt fint. Ja. Det er ikke, og klart, mange har jo vært borte inn og legge dårlige episoder med dårlige kollegaer, eller hva man skal kalle det. Det får du overalt, da. For rasshole, det finnes du hele stand. Ja. Men da, forhåpentligvis da, så har jo de fleste noen gode kollegaer som du da kan prate med. Mm. Så får du årene opp i det. Mm. Jeg har vært kjempeheldig. Jeg har ikke vært borte i noe. Ikke noe tull. Ikke noe tull i hele tatt. Det var en snikker en gang. Han var 70 pluss. Han drev bare snikker litt like, på si. Det var akkurat etter jeg var ferdig med fagbrevet. Da jeg kom engslin med kufferten min og meg som skulle begynne å installere. Så bare, ja... Han som pleier på å være med i det med sammen. Ja. For da var han litt like i alle dager å gjøre henne engslen, liksom. Ja. Herregud. Ja. Så fortalte jeg det da. Nei, henne er ikke med lenger, for nå er jeg 10 i fagbrevet mitt, så nå klarer jeg meg selv. Ja. Ja, nei, men da var det noe greit da. Ja. Så, og alle tilfeller ellers, så har folk, jeg har kun opplevd positive ting. Mm. Og at de har til vare på meg. Mm. Hele veien. Mm. Både på videregående og som lærling og på fagskolen natt, og ja. Hvis det er dyktige håndverker nå, om det er elektriker eller rørlegger, det er jo godt betalt også. Ja. Det er jo ikke... Det er ikke underbetalt å være god håndverker.
Nei, for gode håndverker, da er det alltid etterspørsel etter. Det er det. Og så hvis du er dyktig i faget ditt og har god arbeidsmoral og yrkesstolthet, så betaler du jo det seg. Mm. Mm. Og da blir du ettertraktet som håndverker. Mm. Ja, det er jo sånn det funker. Mm. Så det er, nei, jeg håper flere tør. For det er ikke farlig. Det er ikke farlig. Da må montørjentene, hashtag montørjentene, både på Snap og Insta, gå inn og følge. Yes. Og har du da en datter som driver og burde rett her, så går det an å slenge på noen meldinger og spørre litt rann, og spørre til råd. Yes. Den også er jo på Frøken Elsikkerhet. Frøken Elsikkerhet, ja. Mm. Den er på, det er på Face og på... Ja, det er kun på Instagram. Kun på Insta. Begrenset meg til det. Ja. Frøken Elsikkerhet. Frøken Elsikkerhet. Ja. Hva tar du opp der? Alt mulig rart. Alt mulig. Men det handler mest om elsikkerhet. Ja. Legg frem litt bilder fra deg Finn. Ja. Skremme opp folk litt. Ja. Litt tips og råd. Hva litt tips og råd, og litt der, at folk faktisk ser hvor mye feil det finner rundt omkring. Da. Ja. Så det er litt greit å minne folk på. Mm. Så ja, litt morsomheter her og der. Finn på litt tull. Ja. Litt tull må det være. Ja. Frøken Elsikkerhet på Instagram. Yep. Du, utrolig hyggelig at du tok deg tid og kom meg inn og artig å få hilse på deg. Takk for at du fikk komme. Ja, det skal bare mangle. Det er litt artig også å se. Det er alltid gøy å møte nye folk, og spesielt du som har gått litt andre veier. Mm. En ting er at du er hestgæren til de grader, ja. og elektriker på fritid, holdt jeg å si. Ja. Det er sånn det blir, ikke? Nesten lektig føles ikke en gang. Ja, du har vel mer tid med hesten sikkert enn arbeid. Ja, håper det. Håper det, ja. Håper det er målsetningen. Ja, håper det. Ja. Det pratet vi om litt om før vi gikk på podden her, og det der med viktigheten av å leve av livet vi har fått her nå. Da. Ja. For det er litt sårbart dette livet. Ja, og så det... Og så vet vi jo ikke. Nei, det er... kan være over etterpå. Ja, det er godt sikkert. Det er litt kjedelig at den ikke har utnyttet det 100%. Da. Ja. Så det handler om å... tørre å følge det magefølelsen, eller for å si følge drømmen, men det handler egentlig om magefølelsen, for du føler det ganske... Magefølelsen, og så at du skal ha det bra. Ja. Det er ikke så farlig hva du gjør. Nei. Om du er elektriker, eller om du er kokk, eller om du er direktør, eller om du er... ja, servitør, det er som hva du er. Så lenge du driver med hest. Ja, så lenge du driver med hest, og at du har det bra. Det viktigste er å ha det bra. Ja. Og har du det bra med deg selv, så spiller det ikke noen rolle resten. Nei. Da går det greit. Cool. Mm. Hjertelig takk. Takk selv.